Ja, god aften, mine damer og herrer, så er vi da her igjen, og den første som kommer opp på podiet i kveld er en ung, bedårende dame som heter... Inger Jakobsen. Det gleder meg, jeg heter Rolf, kan jeg få lov til å si Inger? Ja, gjerne det. Kom nærmere da. Ja. Så kan du få lov til å velge akkurat det du vil ha. Skal det være blanding, historie, eller hva? Tja, en fremmedord da, det tror jeg vil ta. Nå, fremmedord, ja. Det går nok bra. Det spørs. Her er nummer én, hva betyr prosjektil? Og det er da lett, det betyr amorspil. Der vant du en tier, og her har du den. Jeg går videre en femmer igjen. Det neste var menes med ordet amur. Forelskelse, roser og månesins tur. Der svarte du godt, du var heldig med den. Jeg går videre en tier igjen. Neste spørsmål var menes med testen. Det betyr når det gjelder en mann. Ja. Må du prøve nå testen før du drar den til presten, så greier du resten. Det spørs. Ja, det spørs. Nå kommer det siste, hva menes med alt? En stemme, og meg. Hvorfor deg, det er galt? For deg er jeg alt, for det sa du i sted. Stemmer helt, du får 80 for det. Ja, god aften, så er vi da her igjen, og det er du også, ser jeg. Ja, jeg tror jeg vil forsøke en blanding denne gangen. Det ga mer smak. Ja, du vet, jeg vil jo gjerne tjene litt flere penger. Å ja, det spørs, for kassa er tom. Men hva mener du om? Om hva da? Det som jeg sa deg nyss. Ja, hva var nå det? Husker du ikke? Jo, du snakket om en idé. Ideen var at jeg betaler med kyss. Ja, det spørs. Det spørs? Ja, det spørs. Her er nummer én, hva betyr strategi? Og la ham tro han er et strategisk geni. 10 kyss har du tjent på ditt kjennskap til menn. Jeg går videre 5 kyss igjen. Når blyverket spiller sin navne på den, og syng den. Da di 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 di, og den heter det spørs. Det er riktig, min venn, det blir 20. Og 10 kyss igjen. Vet du veien til syvende himmel? Mm. Når man velger den rette blant menn, ja. I den tallrike vrimmel, da havner man svimmel i syvende himmel. Det spørs. Ja, det spørs. Litt regning til slutt, 1 pluss 1. 2. Det er rett, men det kan bli noe annet. Ja, de to kan bli ett, og de to som blir ett, de kan si den blir tre. 80 kyss, Inger, får du for det. Mm.